Vi skal i dette rollespillet demonstrere problemløsning for PEF enfamiliegruppe. Vi bruker arbeidsark 22, som er arbeidsark for problemløsning, og som alle deltakerne har fått. Læringsmål for rollespillet, det er at vi bruker kommunikasjonsteknikkene i metoden. Vi kommer fram til et problem som er konkret, praktisk og gir en passe utfordring for familien. Vi skal følge kommunikasjonsreglene, holde strukturen og passe på tidsbruk. Vi skal ta initiativ til å finne gode løsninger på gjennomføring sammen med familien, som skal være detaljert og strukturert. Og vi skal holde fokus på Thomas hele veien. Vi starter rollespillet. Så fint å se dere igjen. Det er 14 dager siden sist, og forrige gang under småpraten så snakket vi litt om trening. Og da fikk jeg noen tips her om trening med Yngvar på NRK, og det har jeg prøvd. Det var morsomt, og så fant jeg altså sånne 5-minutters treninger. Og det har jeg prøvd hvis jeg er litt lite motivert en dag, eller bare travel. Er det ikke deilig å trene og kunne ta det litt sånn innimellom? Jeg trener med noe som heter Friskis og Svettis, og det er sånn saltrening som er veldig sosial og ålreit. Og nå prøvde jeg nå sist noe som heter Celebrate, og der er det er styrke og kondisjon og sånn i den treningen, men det er veldig mye sånn musikk, og en følger med musikken og dansemoves og skikkelig sånn driv. Det er så gøy. Så selv om det er sånn, kan være tungt å komme i gang og komme seg ut døra og sånn, så er det så ålreit når jeg kommer dit, og særlig etterpå. Så det hjelper på motivasjon, så det kan jeg virkelig anbefale. Tror jeg skal spare oss begge for at jeg skal bli med på den saltreningen der, for det er den bonden. Jeg tror jeg holder meg til tursekken min er å tenne litt på det i skogen og kose meg med det. Jeg får være trening bra nok. Det er bra. Det finnes mange måter også, å kunne holde seg litt i form. Og du, Thomas, du fortalte sist om at du skulle teste noen nye spill. Kan du si litt om det? Ja. Akkurat nå så driver jeg med det kom et sånt nytt spill for litt siden som heter Cyberpunk 2077, som er sånn, det er liksom det største spillet som har kommet på lenge da. Det er sånn fri verden man kan gå rundt i og gjøre hva man vil og spille veldig lenge og sånn. Men så er det noe gærent med det på PlayStation og Xbox. Så, mange av kundene opplever at spillet liksom fryser og sånn. Så jeg har prøvd å løse det hjemme nå. Spilte jeg veldig mye det siste. Jeg tror kanskje jeg har funnet ut av det. Så vi skal prøve å lære bort til kundene det jeg har fant. Altså, kanskje de ikke bytter inn spillet igjen. Liksom. Og det er veldig mye interessant altså, som jeg vil høre at jeg ikke har peiling på her. Jeg har jo fortalt dere tidligere at den ene datteren min har jo en Xbox. Og hun er jo veldig glad i spilling. Og så nå her om dagen så begynte å prate om at hun ønsket seg så fælt en sånn spillstol. Fordi at hun sitter jo egentlig på i hvert fall ikke spillstol. En litt annen type stol som hun får så vondt i både baken og ryggen og litt sånn nakke og skuldre når hun blir sittende en stund. Så vi må litt sånn litt ut på spillstoljakt. Vi har tittet litt, men det er jo så veldig mye å velge og veldig variert i priser og sånt nå også. Så jeg lurte på om du hadde noen gode tips, Thomas, til en sånn stol? Ja, det heter jo ikke spillstol, det heter jo gamingstol. Ja, selvfølgelig. Men det er jo det er veldig viktig å ha sånn. Det er mye forskjellige innstillinger på dem. Da må du kunne låse stolen når du har funnet det som blir riktig for deg. Så at det ikke er sånn uten lås, for da det er bare vipper når du tar ned beina og sånn, og det er ikke noe godt å sitte på. Og så må du ha sånn
armlenene må kunne justeres forover og bakover og opp og ned og sånn, så du får riktig for armene dine, hvis ikke så er mange som får vondt i skulderen og nakken og sånn. Og så er det forskjellige stoletter og hvor høy du er og sånn, så du må ha sånn sjekke at sitteputa er riktig til beina dine, så ikke du blir sliten i beina nederst i korsryggen og sånn. Og så jeg tror kanskje dere må tenke at dere må bruke sånn kanskje 3000 eller noe sånt, fordi billigere er i sånn det er sånn plastikting da, så man blir sånn svett og klam og glatt og ikke noe godt å sitte lenge i, så hvis hun spiller mye så må dere nok bruke litt mer penger så dere får en stol med litt sånn lufting i ryggen og pusting og sånn. Vi har ikke så mange i butikken min, men det er egentlig bra stoler overalt, bare dere prøver å sitte i dem først og sjekke at det passer til henne da. Ja, så da skjønner jeg at det er mange ting vi egentlig skal tenke på, og det var jo veldig mange gode tips du kom med her, så det skal jeg absolutt ta med meg når vi drar ut og titter litt. Så tusen takk, Thomas. Da ser jeg tida flyr, og det har gått sånn cirka 5 minutter med småsnakk, som alltid er like hyggelig, men vi må nok videre i programmet, Inger. Det må vi. Takk skal du ha, Yvonne. Tida går fort på småpraten i gruppa her. Det er hyggelig og bra. I dag skal jeg lede gruppa, og Yvonne er koterapeuten, og Yvonne skal da skrive på tavla og passe tiden. Nå skal jeg dele med dere på skjermen om strukturen for samtalen i dag. Og da skal vi se strukturen. Den er da slik, så vi, så jeg ser den her også. Det er den småpraten, ja, som vi pleier å ha. Og så er det runde, og da starter jeg med Thomas og spør jeg foreldrene etterpå. Og så er det problemvalg. Da skal Yvonne og jeg snakke sammen. Og vi skal finne et tema for møtet i dag da, og så er det problemløsning når Yvonne skriver på tavla. Og så avslutter vi med småprat til slutt. Og så skal jeg gå gjennom kommunikasjonsreglene som vi pleier å gjøre. Da bruker vi ordet jeg når vi beskriver et problem. Da er det lettere å stå for det man sier selv, og gjør det vanskeligere å kritisere. Og Thomas kan oppleve at det blir mange mot igjen dersom vi bruker ordet vi. Og det kan vi jo alle kjenne på. Vi vender oss mot den vi snakker med. Da er det tydelig for hvem man henvender seg til, og unngår å snakke over hodet på folk. Og hvis man faller ut av samtalen et øyeblikk, så er det lettere å vite når man skal svare. Og når man har kommet til vansker, som Thomas har, så er det ekstra viktig. Så er det det å ha et nøytralt kroppsspråk, positivt tonefall og tydelig tale. Og når man sliter med kognitive vansker, kan det være vanskelig å tolke ansikts- og kroppsuttrykk. Og da er det fint å ha et dempet og nøytralt kroppsspråk, slik at det blir mindre å tolke og enklere å følge med i samtalen. Og positivt tonefall, det handler om at når man blir engasjert, så kan tonefallet endre seg, og så kan vi snakke høyere eller fortere, og det skal jo også tolkes. Så tydelig tale, det er å snakke kortfattet, enkelt og direkte, og da er det lettere for Thomas å få med seg det som blir sagt i gruppa, pluss at vi unngår misforståelser. Så er det et punkt som heter ikke snakke om noen brukt navn. Det gjør det lettere for Thomas å vite hva vi snakker om, og det kan være vanskelig å vite hvem vi sier hvis man bare sier for eksempel han. Da kan det være pappa, morfar eller læreren. Vi beskriver det vi har observert og er konkrete. Da er det lettere å få med seg budskapet og gi mindre rom for tolkning og misforståelser. Og et eksempel vi har brukt her i gruppa, det er jo hvis man er lite konkret, kan det være du blir alltid så sint og bare går. Kontra det å være konkret, det kan man si, når du reiste deg plutselig gikk fra middagsbord i går, så visste ikke jeg om du var sint eller lei deg. Å være konkret er også å unngå å bruke abstrakte begreper, som for eksempel ordspill. Og så er det dette at vi snakker en og en av gangen, og det kan være vanskelig å få med seg det som blir sagt hvis vi snakker i munnen på hverandre. Og det synes jeg er vanskelig, og det er veldig vanskelig hvis man har kommet til vansker sånn som Thomas har fortalt om. Når en og en snakker, så blir vi flinkere til å høre på hverandre, og alle får mulighet til å si noe. Den siste regelen, det er at vi lar den som snakker få fullføre uforstyrret, og avbrytelser skal avtales i forkant av samtalen. Og når man får snakke uforstyrret, så føler man seg hørt, og det er fint for alle parter. Og til slutt så har vi avtalt noen avbrytelser i denne gruppa her, og det er at vi sier fra når samtalen nærmer seg mot slutten, eller vi glemmer noen av reglene.
da pleier vi å minne hverandre om det på en god måte. Og så vet vi at reglene, de gjelder for oss alle. Da skal vi starte med runden. Og da starter jeg med deg, Thomas. Og da lurer jeg på om du kan si noe hva som har gått bra siden sist. Hva som har gått bra siden sist? Jeg har jo begynt å jobbe igjen sånn etter at jeg kom hjem. Så nå jobber jeg to ganger i uka sånn i noen timer i den spillbutikken jeg jobbet i før. Og det går egentlig bra. Jeg har i hvert fall ikke sånn at jeg har ikke fått noe mer sånn, det er ikke noe mer symptomer nå enn det var når jeg ble skrevet ut, og selv om jeg har begynt å jobbe. Så det er jo, det går bra. Men ja, også, det var jo litt vanskelig på jobben med at det er så mye, det er mye folk i den butikken innimellom, spesielt sånn på den siste timen liksom. Så da jeg snakket jeg med sjefen da, sånn at jeg får lov å være mer sånn bak i butikken, sånn på bakrommet og fylle i hyller og sånn, og så kommer de heller å hente meg hvis noen har problemer med PC-en sin eller trenger hjelp med et spill eller sånn, så jeg slipper å stå i kassa da, så det er bra. Akkurat, så det du sier at det er flere ting som går bra nå, det synes jeg var hyggelig å høre. Både det med at du jobber to ganger i uka, noen timer i spillbutikken der du har jobbet før. Og så er det en veldig fin ting du sier at du ikke har noen økte symptomer etter utskrivelsen, til tross for at du jobber. Men så forteller du også at det har vært veldig mye, at det er mye folk i butikken, og spesielt den siste timen. Og da har du snakket med sjefen om arbeidsoppgavene, sånn at du kan gjøre oppgaver som ikke medfører å være i kassa, at du er på bakrommet og fyller i hyller, og at du kan veilede i spill i butikken hvis de trenger deg til det. Har jeg forstått deg riktig da, Thomas? Ja. Så bra. Og det synes jeg var veldig fint å høre, og dette at du har tatt opp det med sjefen også, synes jeg var veldig flott at du har fått gjort det. Kan du si noe om hva du skulle ønske kunne gått bedre? Jeg blir så innmari fort sliten etter at jeg kom hjem, så jeg orker liksom ikke noen ting. Spesielt de dagene jeg jobber og sånn, så bare er jeg helt ferdig når jeg kom hjem liksom. Jeg orker ikke å komme ut noe mer den dagen da. Jeg trodde at jeg skulle orke mye mer når jeg kom ut fra sykehuset liksom, at det skulle bli bare bedre og bedre, men jeg blir så sliten. Og så vet jeg jo, jeg merker det jo på mamma og pappa, jeg vet jo at de har lyst til at jeg skal være mer sammen med dem, og at vi skal se hverandre oftere og snakke sammen og sånn, så jeg vil jo også det, at vi kunne spist middag eller gjort et eller annet, men jeg bare orker ikke. Jeg vet ikke hvordan jeg skal få det til. Jeg tror, hvis det blir mer greier nå, da, så kanskje jeg blir dårlig igjen, liksom. Akkurat, så det du sier, som du kunne ønske kunne gått bedre, er at du blir fort sliten nå. Du merker det, og at du selv skulle ønske at det kunne gått fortere. Og også at du hadde tenkt at du skulle orke mer nå etter utskrivelsen. Du sier også det at foreldrene dine skulle ønske å se deg mer, og du selv også, og du foreslår for eksempel dette med middagen. Men så sier du en viktig ting, at hvis du skal gjøre mer nå, så er du også redd for at du kan bli syk igjen og kjenne på symptomer igjen. Har jeg forstått deg riktig da, Thomas? Ja, det er sånn det er. Men tusen takk, Thomas, og det er veldig fint at du er så tydelig på det både du synes at du får til og orker, og det som også du ikke orker, og at du trenger hvile. Men jeg har veldig lyst til å vise dere illustrasjonen, for den passer godt til det som Thomas har fortalt. Skal vi hente fram den her. Det du har fortalt nå, det minner meg om den. Og det viser oss hvordan vi siler blant annet inntrykk, forventninger og krav. Når vi ser på det første bildet, så fungerer jo filteret optimalt. Men slik som du har hatt det siden utskrivelsen, så har du fortalt at du har det bedre nå enn da du var innlagt, og hadde mange overveldende symptomer.
Så da, den gangen når du var innlagt, var det kanskje sånn som på det nederste bildet. At du var overveldet av inntrykk, opplevde mye stress som forårsaket symptomer. Men etter utskrivelsen så greier du å jobbe og gjøre mange ting som du har fortalt nå, Thomas. Så da du kanskje på det midterste bildet. Da kan inntrykk og stress være stressende og krevende. Men du blir ikke overveldet av symptomer, selv om du tenker at du kan bli det. Og det kan være vanskelig å se utenpå et menneske at det er sånn, og det kan du se på bilde nummer 1 og 2. Altså når filtret er optimalt, og når man er sårbar. Det betyr jo at det er viktige ting du tar opp, som vi må ta hensyn til, og prøver å legge til rette for, slik at det ikke blir for overveldende. Og flere av temaene du har tatt opp, er fine temaer som vi kan bruke i et problemløsningsmøte. Høres det ok ut, Thomas? Ja, det er jo, jeg hadde glemt det der litt, men det er jo egentlig det er bra at mamma og pappa kan få se det, for jeg klarer jo ikke å si det sånn som du gjør. Men det er jo sånn at jeg vil jo ikke ramle ned på den nederste igjen. Men så bra du sier det. Tusen takk. Da skal jeg høre med foreldrene dine hva de tenker om det som du har fortalt nå, om hva som har gått bra, om det du skulle ønske kunne gått bedre. Da tenkte jeg kunne starte med deg i dag, Marit. Hva tenker du om det Thomas har fortalt? Nei, jeg ser jo det samme som Thomas sier. Altså, jeg synes det er veldig flott at han er i gang og jobber. Det er bare 6 uker siden han ble utskrevet, og at han trives med det. Og heller ikke sett noen av de symptomene som han hadde da han var dårlig. Men samtidig så ser jeg hvor innmari sliten han blir, så er jeg jo sånn bekymret. Også sånn som du viste det filtret nå, at det blir mye foran med denne jobben, og redd for at han kan bli dårlig igjen. Da. Altså sånn, fordi at han hviler og er veldig mye for seg selv når han ikke er på jobb og når han er hjemme. Så, det er en grense for urolig at han skal ta det. Jeg vil gjerne minne om de kommunikasjonsreglene, Per. Jeg skjønner at man kan bli engasjert og sånn, men jeg vil gjerne, hvis du kan vente til Marit er ferdig, synes du det er greit? Det skal jeg gjøre. Ja, takk. Ja, Marit. Du sa at du bekymrer at det kan bli mye. Ja, jeg er det. Og så savner jeg å se Thomas da. Altså, før så var han jo mer sammen også med måltider og sånn, og det var veldig hyggelig. Og nå når vi ikke ser han så mye, så savner jeg hyggen, samtidig som ikke det er så lett å vite hvordan han har det. Så da blir han litt sånn ekstra bekymret. Så det forslaget Thomas hadde om at vi kunne spise middag sammen, det synes jeg er en veldig god idé. Akkurat. Så det du sier, at du synes det er veldig flott, sa du, at Thomas greier å jobbe etter så kort tid etter innleggelsen, det er 6 uker siden. Det er en viktig påminnelse som du tar frem der, Marit. Og så sier du det også at du er bekymret over at Thomas blir sliten og at det kan bli mye. Og så sier du også det at du savner å se Thomas. For da er det jo lettere å se hvordan han har det når du får sett den. Og så synes du det var et veldig fint forslag, dette med middag. For da kan dere kan være sammen som familie, og du får sett Thomas. Også. Har jeg fått med meg alt da? Jeg har forstått det er riktig, Marit. Det har du. Ja, men så flott. Takk skal du ha. Nå vil jeg bare avbryte bittelitt, Ranne, dere. Bare minne litt om tida, for nå har det gått bortimot 8 minutter. Så husk på det nå. Tusen takk, Ivan. Det er viktig, den påminnelsen der. Takk for det. Da skal jeg spørre deg, Per. Hva tenker du om det som Thomas har fortalt? Ja, jeg synes det er veldig bra at han har kommet i gang med jobb. Jeg ser at han trives med det, og det ser ut som det gir en liten sånn gnist. Og motivasjon, da. Det synes jeg er godt å se. Men ja, det ser jo ikke så veldig mye til Thomas. Det skulle jeg virkelig ønske. Altså, han ligger jo mye inn på rommet sitt. Jeg tenker at ja, man hadde ligget litt ute i stua på sofaen der, for eksempel. Om det hadde vært så store forskjellen, hadde vi i hvert fall sett den. Det hadde jo vært, det synes jeg jo egentlig hadde vært klare. Akkurat, så det du sier at du synes det er fint at han
trives på jobben og at det gir Thomas en gnist. Og da forstår jeg sånn at det noe du gleder deg over. Og så sier du at du gjerne vil at dere skal være mer sammen som familie, akkurat som Thomas sa. Og da har du et forslag, et ønske om at Thomas kan slappe av på stua, og du håper det kan være like lett å hvile der som på rommet. Har jeg forstått deg riktig da? Ja. Ja. Så fint. Takk skal du ha, Per. Da vil jeg gjerne bare gå kort tilbake til deg, Thomas, for der kom du fram et nytt ønske om å hvile på stua i stedet for på rommet ditt. Hva tenker du om det? Pappa skjønner jo ingenting. Det går ikke. Det er jo ikke det at jeg må ligge som gjør at jeg hviler. Det er jo det at det ikke er så mye som skjer. Så når jeg ligger i stua, så kommer jo hele tiden pappa skal prøve å være morsom og dra noen vitser, og mamma begynner å mase om mat og vil du ha noe å drikke, og TV-en står på, og det bråker, og det, jeg orker ikke det. Jeg må bare være for meg selv. Så bra du sier det, Thomas, at det å hvile på rommet er noe helt annet enn å hvile på stua. Sånn at det kan være mange forstyrrende lyder og ting som skjer som ikke mor og far tenker på som støy, men som blir viktig når du skal hvile på rommet. Og da er jo den filterillustrasjonen viktig å tenke på igjen. Forstått deg riktig da, Thomas? Mm. Ja, så bra. Og veldig fint at du er så tydelig på det. Det synes jeg setter jeg pris på. Altså. Ja, da skal Yvonne oppsummere. Og da skal vi finne en problemstilling ut fra det dere har fortalt. Og da kan dere lene dere tilbake og lytte mens vi skal gjøre det. Takk, Inger. Da tenkte jeg skulle oppsummere litt først det Thomas sa. Og det som går bra, for det er jo flere ting som går bra nå etter utskrivelsen, og det er jo bare 6 uker siden. For nå jobber han jo 2 dager i uka og noen timer de dagene, og han er veldig fornøyd med det og trives godt på jobben. Og så sier han en ting som også var kjempefint, at han har tatt initiativ til å finne litt ut av hva som kan være bra for han på jobben, og hva, fordi det kan være litt mye stress med mye folk. Så han snakket med sjefen og har fått i arbeidsoppgaver at han kan rydde i hyller og være litt bak på lagret, og også ta imot spørsmål om spill dersom noen trenger det. Og det passer veldig fint for han fremfor å stå i kassa. Så det synes jeg var veldig bra initiativ. Det han sier han skulle ønske skulle gått bedre om Thomas, da, det er at akkurat nå han merker at han er sliten, og spesielt etter de dagene han har jobbet, og da trenger han mye hvile. Så han orker lite akkurat spesielt de dagene der, og han ønsker jo, og det håpet han skulle orke mer egentlig. Og så har han jo et ønske å se foreldre litt mer også, men å komme med et godt forslag om kanskje også det å kunne spise middag sammen, at det kunne være fint. For foreldrene har jo også et ønske om å se Thomas mer, men han er redd for at det kan bli litt mye, og hvordan å få det til, sånn at det ikke blir for stressende, og at symptomene kan øke igjen. Både Marit og Per er jo veldig enige i det Thomas sier. De legger jo merke til at det som kan være strevsomt for han, at han er sliten, og minner også på det at det er bare 6 uker siden sist, eller siden innleggelsen da. Nei, utskrivelsen, unnskyld. Og sier at ja, de merker han blir sliten og trenger mye hvile og trekker seg inn på rommet, er mye det, og har et ønske om å kunne se en mer. Og det kommer forslag om at han kanskje kunne hvile litt ut på stua, sånn at de faktisk får sett den mer, og også kunne vite litt mer om hvordan han faktisk har det om dagen. Men de er også, ser også det med at det Thomas får til, det med jobben og at han trives og har riktige arbeidsoppgaver som passer for han, og at jobben gir en gnist, og det er de kjempefornøyde med og veldig positive til også. Men Thomas har gjort det helt klart også at akkurat nå, så det med å være inne på rommet for seg selv er det som passer best nå, for det kan bli for mange lyder og inntrykk på stua og støy, sånn at han trenger den der hvilen for seg selv, og det er litt viktig, viktig å huske på, at den alenetiden er like viktig. Men jeg tenker på at
det er viktig å ta tak i det Thomas faktisk sier, og som egentlig også Marit og Per sier, det med å se hverandre litt mer og ta det litt skrittvis, at det med kanskje å spise middag sammen kan være en god ting fremover for å se hverandre. Kanskje ha det litt hygge sammen som alle sammen savner. Hva tenker du om det, Inger? Ja, det er jeg helt enig med deg. Jeg synes det den er både konkret, praktisk og gir en passe utfordring. Og det er jo også noen ting som de alle var enige om. Og så er det litt dette med å ikke gå for fort fram og ta ett skritt av gangen, som er viktig. Også fordi Thomas har vært så tydelig på dette med at for mye stress nå, det kan gjøre at han er redd for å få mer symptomer. Og det å forebygge tilbakefall er noe vi synes er veldig viktig å snakke mye om i gruppa her. Så det er helt enig med det. Ja. Så en problemstilling kunne jo for eksempel være at hva skal til for at Thomas skal kunne spise middag sammen med foreldrene sine? Ja, det høres ut som et forslag vi kan spørre Thomas om. Hva tenker du om det, Thomas? Den problemstillingen som Yvonne sa, dette med å spise middag sammen med foreldrene dine. Hva? Ja, vi må jo spise uansett, så vi kan jo prøve det. Ja, så flott. Da skal jeg skrive opp problemstillingen på tavla som jeg deler her med dere. Så hva skal til for at Thomas skal kunne spise middag sammen med foreldrene sine? Og nå er det sånn at hele gruppa kan komme med løsningsforslag, og de skal stilles til meg uten at vi diskuterer det. For vi skal se litt på fordeler og ulemper etterpå, før det er Thomas sin tur til å velge hvilke forslag han vil prøve ut, og som passer best for ham da, til neste gang. Så hvis vi tenker sånn cirka 5 forslag, så er nok det fint. Så vær så god. Da er det bare å komme med litt forslag. Ja, da, jeg har et forslag. At vi dekker på til Thomas også, når vi skal dekke på til middag. Ja, så dekke på til Thomas hver dag til middag, skal jeg skrive opp på tavla her. Ja. Ja, er det noen flere forslag? Og så kunne vi jo sette opp en sånn ukesmeny, da, planlegge middager for uka, sånn at Thomas vet hva vi skal ha til middag, og så da kunne jeg lage middager som han er glad i, liker. Sett opp en ukesmeny, forslag nummer 2. Da skal jeg skrive det opp her. Flere forslag? Kanskje ikke få noe besøk eller sånn den dagen vi skal spise sammen. At det bare er oss på en måte. Så ikke få besøk den dagen vi spiser middag sammen er forslag nummer 3. Da skal jeg skrive det opp. Flere forslag? Jeg synes det blir så mye nå. Jeg kan ikke bare hver dag, og så kan jeg ikke bare prøve en dag først da. Så forslag nummer 4 er at en dag i uken er nok i starten. Da skal jeg skrive det opp. Og så må det må ikke drive og mase så fælt. Det må ikke drive og snakke om symptomer og sånn hele tiden. Det skal alltid spørre om det er sånn eller sånn. Ikke snakke om symptomer, men snakke om vanlige ting. Ja, så siste forslag er å ikke snakke om symptomer. Da skal jeg skrive det opp her på tavla. Så flott, da har vi fått 5 forslag her til dagens tema, som er hva skal til for at Thomas skal spise middag sammen med foreldrene sine. Og nå er det sånn at vi skal se litt som gruppe da sammen på hvilke fordeler og ulemper ved hvert av forslagene. Så da starter jeg med det første løsningsforslaget her. Det å dekke på til Thomas hver dag til middag. Hvilke fordeler er det ved det? Da vil han jo se at vi regner med han, så han vil føle seg velkommen. Så føle seg velkommen er en fordel. Skal jeg skrive det opp? Er det noen flere fordeler? Nei, er det noen ulemper da? Kan fort kanskje bli litt sånn høye forventninger. Da skal jeg skrive opp det, så høye forventninger. For høye forventninger, det er en ulempe. Er det flere ulemper? Nei, da går jeg videre til punkt nummer 2. Sett opp en ukesmeny. Hvilke fordeler er det ved det?
blir jo forutsigbart i hvert fall. Ja, altså... Skal jeg skrive opp det? Og så kan ja, beklager. Så kan jeg velge, altså velge mat som han liker. Ja. Så velge mat han liker er også en fordel. Da skal jeg skrive det opp på tavla. Er det noen flere fordeler? Nei, da går vi til om det er å se på om det er noen ulemper ved det da, å sette opp en ukesmeny. Jeg synes at det blir så for mye forventninger. Jeg skal begynne å ikke bare skal vi spise sammen, jeg skal drive og være med å planlegge, og det blir alt for mye. Så da skal jeg skrive opp for høye forventninger som ulempe. Er det flere ulemper da? Kan hende det blir litt sånn lite fleksibelt da, at man låser seg til en meny for en hel uke. Ja, så lite fleksibelt også er en ulempe. Da går jeg videre til løsningsforslag nummer tre. Ikke få besøk den dagen dere skal spise middag eller spise sammen. Hvilke fordeler er det ved det? Det blir mindre stress. Som vi snakket om i sted. Mindre stress, ja. Er det flere fordeler? Ja, det blir ikke så mye folk. Ikke så mye folk er også en fordel. Også. Og er det noen flere fordeler da? Ja, det blir jo... Jeg synes det er fint, det blir jo mindre mas, liksom. Ikke mormor og bestefar, for det er de som pleier å komme, og de skal alltid spørre så fælt. Det blir mindre mas på meg, da. Ja, mindre mas også, så det er flere fordeler her. Da skal jeg skrive det opp. Er det noen ulemper ved det, da? Ja, jeg synes det som Thomas sier, så er det jo mormor og bestefar som pleier å komme, og de er jo veldig glad i Thomas, og vil jo gjerne... Og så følge med og se hvordan det går med han, så det kan hende at de kan bli lei seg eller fornærmet da, over at de plutselig ikke får komme som før. Ja, så besøket kan bli fornærmet, det er en ulempe. Da skal jeg skrive det opp. Ja. Da går vi til det neste siste punktet her. En dag i uken er nok i starten. Hvilke fordeler er det ved det? Det er jo det jeg orker, så da kanskje jeg klarer å få det til. Så det er det Thomas orker er en fordel. Er det noen flere fordeler? Ja, det å ta ett skritt av gangen kan jo være en viktig ting som vi snakket om før. Ett skritt av gangen er også en fordel. Skal jeg skrive opp det? Er det noen ulemper da ved at en dag i uken i starten er nok? Ja, vi skulle kanskje ønske å sette Thomas kanskje enda mer, da. Det er jo kanskje en ulempe. En ulempe er at foreldrene ønsker å se Thomas oftere. Det er en ulempe. Da skal jeg skrive opp det. Da har vi kommet til det siste løsningsforslaget. Det å ikke snakke om symptomer mens dere spiser. Hvilke fordeler er det ved det? En viktig fordel er jo det som Thomas... gjentar ofte nå, og det er jo at det blir mindre mas. At han opplever at det blir mindre mas. Da skal jeg skrive opp det. Mindre mas er en fordel. Er det flere fordeler da? Ja, nå er det jo sånn at alt hele tiden bare handler om meg og alt som ikke funker og sånn. Det blir mer vanlig da, hvis vi kan prate om sånn som det var før, liksom. Helt vanlige ting. Blir mer vanlig er også en fordel. Da skal jeg skrive opp det. Og da har vi kommet til det siste som da er, hva kan være ulempene med det å ikke snakke om symptomer? Vi ser jo Thomas såpass lite, og hvis det er sånn at ikke vi kan høre man, når vi først ser han, hvordan han har det, så får vi jo ikke vite hvordan han har det. Så det synes jeg er en stor ulempe. Så får ikke vite hvordan Thomas har der en ulempe der. Da skal jeg skrive opp det. Fint, da har vi både løsningsforslag og sett på fordeler og ulemper. Og nå er det sånn, Thomas, at det er du som skal få velge hvilke forslag du vil ta med deg videre, og som kan passe for deg til å prøve ut det neste gang. Så hvis jeg begynner med det første forslaget her, det å drikke på til Thomas hver dag til middag. Er det et forslag du vil beholde eller stryke? Nei, det kan du bare ta bort. Da fjerner vi det.
Nummer to, sett opp en ukesmeny. Jeg tror det blir litt for mye, liksom. Jeg kan stryke den da. Da stryker vi den også. Og så er det da forslag nummer tre, ikke få besøk den dagen dere skal spise middag sammen. Den har jeg lyst til å ha der. Ja, da beholder vi den. En dag i uken er nok i starten. Og den beholder må vi ha. Stryk. Den vil du beholde. Ja, og så var det den siste her da, ikke snakke om symptomer. Den også må vi ha. Ja. Da sitter vi igjen med tre løsningsforslag her som du vil prøve ut til neste gang. Da er det Inger som skal ta over den siste delen nå og planlegge. Ja, så fint. Da var det tre fine forslag. Ikke få besøk den dagen dere skal spise sammen, og en dag i uka er nok i starten, og ikke snakke om symptomer. Og da har vi kommet til siste delen av problemløsningen, det å legge en plan for hvordan løsningene skal gjennomføres, og så skal vi sette opp en dato for oppstart, når dere skal starte å prøve. Kanskje vi skal se på den, starte med en dag i uka. Kan det være lurt, Thomas, at det er dager du ikke jobber? For du snakket litt om at du blir sliten etter de dagene du jobber. Er det en dag som kan passe for dere alle? Jeg jobber jo på tirsdager og torsdager. Og så er det sånn, lørdag og søndag er ofte sånn er turneringer og sånn jeg spiller. Det er så dumt hvis jeg liksom ikke får gjort det da. Så kanskje fredag? Mm. Fredag, ja. Passer det for dere, Marit og Per? Er det bra, ikke? Ja, så fint. Så er det også å se på da, hva er det, hvem skal gjøre hva? Vi kan også se på i forhold til denne... ikke få besøk den dagen dere skal spise sammen. Trenger det å se på hvem som kan gjøre hva i forhold til det? Ja, det er jo mine foreldre, altså mormor og bestefar som ofte kommer. Så jeg kan godt ringe dem og forklare situasjonen og hva vi er kommet frem til nå. Og de ønsker jo bare det beste for Thomas de også, så det er jeg helt sikker på at de vil forstå. Og så skal vi vel teste ut dette her, så det varer ikke, det er ikke sånn for alltid. Vi kan ha det senere. Ja. Det er helt sant. Så at du kan ringe foreldrene dine og forklare situasjonen, og at de helt sikkert vil forstå. Ja. Og så var vi enige om at det var på fredag. Men så kanskje vi må også se når på fredag, da. Ja. Jeg synes kanskje på kvelden, ja. Kvelden, ja. Før så var det sånn, det var ikke fredag, sånn helg, og så var det sånn nytt på nytt, og sånn som vi satt og så på. Kanskje vi kan gjøre det nå også, at vi kan sitte sånn foran TV-en liksom. Er det gullrekka det heter, det de programmene som er da? Gullrekka, ja. Ikke sant? Se litt på TV. Ja, på fredag, på kvelden, altså se litt på TV sammen, og da kommer vi på dette med å ikke snakke om symptomer også, for da blir det jo ikke så vanlig å sitte og snakke om symptomer når man ser på noe på TV. Hva kan dere snakke om når dere skal sitte foran TV-en der? For det blir jo naturlig at man kanskje snakker om litt og prater litt. Før så var det jo, da satt vi og snakket om det som de snakket om på TV-en, eller mamma eller pappa fortalte noe fra jobben, eller noe som hadde skjedd i dag, eller nyheten, eller noe sånt. Det er bare det ikke handler om meg. At vi kan snakke om sånne helt vanlige ting, sånn som det var før. Jeg synes at det høres veldig greit ut, og skjønner veldig godt det Thomas sier. Men
jeg og jeg tror pappa også har behov for å vite litt om hvordan du har det. Og da, når kan vi, altså når passer det at vi spør eller snakker om det, når ikke vi skal snakke om det, når vi ser på TV og spiser middag og skal ha det hyggelig sammen? Det er, vi har jo hele dagen liksom, jeg skjønner jo at dere lurer og sånn, men kan ikke heller bare spørre meg sånn, når jeg står opp på morgenen liksom, om det er en god dag eller ikke, så kan jeg i hvert fall kanskje si det da. Ja. Så det å spørre om hvordan det går på morgenen er greit, og da er det kanskje greit at man spør en gang og ikke hver gang du kommer ut av rommet, er det sånn? Ja. Mm. Det er mange som sier det, og det er viktig. Jeg har møtt flere ungdommer som sier akkurat det samme som det du forteller, Thomas. Og jeg har møtt også mange foreldre som sier det samme som dere, at dere ønsker å vite hvordan det går. Og tenker vi på det. Så var det dette med... skal dere bestemme litt hva dere skal spise, eller har dere noe fast som dere pleier å spise på kvelden, på fredag kveld? Nei, da skal du begynne å ta bilder og legge på Instagram og sånn, bare fordi du har fått en nytt kamera liksom. Kan vi ikke bare ha sånn, hvilket taco vi hadde før, ja? Jo, ja. Fredagstaco. Fredagstaco, ja. Ja, det er veldig godt. Jeg skriver opp alt her. Alle punktene så vi har det. Skal vi se om vi har fått med oss alle punktene som... Jo, det var dette siste punktet også. Tenk over hva som kan gå galt hvis løsningen skal utprøves og hvordan det kan unngås. La oss si at... Jeg tenker at Thomas skal komme til middagen. Kanskje man trenger en påminnelse? Ja, det er sikkert lurt. I hvert fall hvis jeg sitter og spiller, liksom. Ja. Hvor langt i forveien trenger du for å avslutte og avrunde et spill eller noe sånt nå? Hvis jeg har sånn... Hvis jeg har en halvtime, så går det bra. Er det noe sånt at du ønsker at en av foreldrene skal si fra? Skal de sende deg en sms, eller hvordan vil du at det skal gjøres? Kanskje jeg kan... Det er sånn fast tid på det på TV, så kanskje jeg kan ha det på sånn... Legge det inn på telefonen, og så kan pappa komme og banke på når det er en halvtime igjen i tillegg. Mm. At du kan legge det inn på telefonen en times tid før, eller? Ja. Ja. Når blir det da? Da må noen finne ut av når dette begynner. Hvem kan gjøre det? Jeg kan sjekke TV-programmet. Jeg tror den gullrekka begynner etter Dagsrevyen, og det er vel sånn 7:30 cirka. Men jeg kan sjekke det. Og så var det far Per altså, som sier ifra 30 minutter før. Kan jo si ifra når jeg skal begynne å lage maten, for det tar jo ikke så himla lang tid å lage en taco. Ja, det tar jo kanskje en halvtimes tid eller sånt nå da, som at det passer sånn cirka. Ja. Ja. Når starter med maten, jeg skriver der. Sonja, er det flere ting vi burde tenke på nå? Sånn, Yvonne, hva tenker du? Er det noen ting som jeg har... glemt å planlegge, så dette skal kunne være greit å gjennomføre. Det jeg har notert når jeg er der å starte med en dag i uka, ikke dagene som Thomas jobber, ja, at det blir på fredag, altså på kvelden, når det er gullrekka, og at de skal da snakke om det som de gjør på TV, noe fra jobben, nyheter, vanlige ting som de gjorde før, og så skal det bli fredagstaco. Også hvis man, mor og far, ønsker å vite hvordan det går, så kan man gjøre det på morgen, og det er nok med en gang. Og så tar Marit og ringer foreldrene sine og forklarer situasjonen, og det vil de helt sikkert forstå. Så skal Per si fra 30 minutter før, og Thomas legger inn på telefon en time før, og Marit sjekker TV-programmet. Og far sier fra 30 minutter før du starter med maten. Inger? Ja. Hvor,
Hvor lenge må jeg liksom sitte der? Ja, det er veldig viktig ting du tar opp der, Thomas. Hvor lenge skal det... For den forventningen kan jo plutselig være det at du, de tenker at du skal være det hele kvelden, og du har tenkt at det skal være mens dere spiser. Så det er fint å få avklart. Hva tenker du selv, Thomas? Bare ikke mamma og pappa blir skuffet, liksom. Så hvis jeg... Det kan vi ikke bare spise. Og så kan jeg sitte så lenge jeg orker etterpå, så bare gå uten at det blir masse mas. Ja, ikke sant? Og det at dere bare skal spise, og at du kan gå uten mas. Og hvis vi ser på problemstillingen, så var jo dette hva skal til for å kunne spise sammen. Så det er jo akkurat det du sier nå, som er veldig fin presisering. Og så handler det også om, som du sier, forventninger og ønsker at man blir så glad at du kommer. Og så kan de tenke at nå vil vi at du skal være hele kvelden sammen med oss. Ta ett trinn av gangen er en veldig lur ting. Men så er det dette, når skal vi starte opp? Er det sånn at dere tenker at dere skal starte opp nå først kommende fredag? Ja, hvorfor ikke? Vi kan prøve det. Ja, hvis det ikke går, hva tenker vi da? Ikke den fredagen går. Kanskje vi kan prøve igjen neste fredagen? Ja. Og det er fint også at vi presiserer at hvis det ikke går på fredag, så er det neste fredag, og da ikke det blir sånn at man sier, ja, man kan ikke ta lørdagen da, eller søndagen, eller mandagen. Men da vet mor og far at det er det neste fredag. Og så er det den første gangen, det er det aller, aller viktigste at vi får øvd oss på problemløsning, og så er det sånn at vi ønsker jo selvfølgelig at dette skal kunne, at vi skal få det til. Men det er helt sikker på at vi gjør etter hvert på en god måte. Jeg synes det har vært masse fine forslag. Jeg har skrevet opp dette på problemløsningsarket som jeg sender til dere. Og da er det sånn, Thomas, at du har pleid å ville ha ting, at jeg tar bilder og sender det til deg på telefon. Og til dere foreldrene, dere ønsker at jeg scanner og sender på mail. Da gjør jeg det sånn som jeg pleier. Er det greit, eller? Det er spennende. Så bra. Da er det vanlig småprat til slutt, så vi kan senke skuldrene. Er det noen planer som dere har for ettermiddagen da? Ja, det tenkte meg ut, men den der sola som ble lovt, den lurer jeg på hvor det ble jeg. Det er deilig å komme seg ut av likevel, synes jeg. Så jeg synes vi skal holde fast i det, Per. At vi tar en tur ut sammen, får vi lufta oss og... Det er deilig å komme seg ut i frisk luft, synes jeg. Det er deilig å ta seg en tur ut uansett. Så, ja, vi får vel nesten gjøre det. Tape litt mer andre klær bare. Ja. Jeg har gledet meg sånn til helge, fordi at når den kommer etter hvert, fordi da skal jeg få lov til å låne de to hundene til sønnen min og samboeren hans. Og da skal jeg ta dem ut på tur, så jeg har allerede pakket tursekken, så nå er jeg så veldig spent på å være. Men ja, det skal bli liksom noe jeg gleder meg til da. Og du da, Thomas, har du noen planer for i dag, eller? Jeg blir jo litt sliten av dette her, men jeg skal i hvert fall sende over den løsningen på det spillet til butikken, sånn at de kan begynne å bruke den til kundene. Og så tror jeg ikke jeg skal gjøre så mye mer. Ja, men det er også veldig lurt å så ta og så legge tingene, utfordringene etter hverandre, sånn at det har vært problemløsningsmøte i dag, så er det lurt å tenke at man ikke skal gjøre så veldig mye mer i dag. Det høres ut som en god plan. Yvonne, har du noen planer? Ja, jeg må jo titte litt på sånn gamingstol nå da. Sammen med datteren min, tenkte jeg. Sånn at vi får etter hvert rått ut og handle litt. Vi kan jo kanskje titte litt på nett og se hva som finnes først og hvor det er, altså hvor vi finner det. Så jeg tenkte det skal gjøre, og bruke alle de tipsene som Thomas kom med. Da blir du litt imponert også, tror jeg, altså når jeg sier at vi må tenke på det og det og det. Nå har jeg nå tenkt det selv også, men da kanskje jeg imponerer. Og så får jeg bruke ordet gamingstol også, for dette, hun ler jo når jeg sier spillstol, selvfølgelig. Sånn er det. Så det tenkte jeg skulle få gjort. Og så forhåpentligvis en liten tur ut også. Det er deilig, synes jeg. Ja. Jeg tenkte jeg skulle følge Thomas litt, og så slappa jeg da. Så
Da vi to som slapper av, tre som tar turen i dag. Ja. Det høres bra ut. Høres bra ut. Ja, men da takker jeg for et fint møte, og så ses vi igjen om 14 dager. Veldig bra jobba alle sammen. Veldig bra jobba alle sammen. Ha det godt, dere. Ha det. Ha det. Ha det.